Der hvor ferja klapper til kai fra Dønna. Der ligger Sandnessjøen. Hva er sommer i Sandnessjøen for deg? Det er jo folkeliv i gaten når de etter softis og går tynn kledd og går til botten og bader, for det er veldig folkeliv når det er sommer. Du merker jo de er tynnere kledd og ja, folk er glade. Sommer på Helgeland er vega først og fremst, og vega i all slags vær, men helst i godt vær. Sommer og sol på Helgeland. Hvordan har sommeren vært i år? Den har vært veldig variabel, men siden jeg nå har sagt at vega er fint i all slags vær, så har den vært bra. For jeg har nesten bare vært på vega, og det er der man skal være når det er sommer. Hvordan har det vært på vannet i sommer? Det har vært høvelig bra vær. Litt regn og litt vind, men ellers bra. Linda, hva er sommer på Poli i Sandnessjøen? Ja, sommer på Poli i Sandnessjøen, det er masse trivelige kunder. Mye prat om vær og vind, som alltid. Men det skjer om det er fint vær, eller om det er dårlig vær. Og i år har jo sommeren vært litt grå, kanskje, i forhold til hva vi er vant med. Hvordan er sommeren til Linda når hun ikke er i kassa på Polet i Sandnessjøen? Ja, da er Linda ute på Dønna og ferierer, eller arbeider litt. Opprinnelig så kommer jeg fra Dønna, og da er mye der ute og holder på i fritiden min. Sommer for meg, det er sånn som vi har det her i år. Det er Bergens klima. Det er nydelig regn og overskyet. Nei, da går vi rundt med paraplyer og regntøy. Det er det vi gjør her i år.